Ordning uten klipp. Men at hver, liksom, du må liksom gruve med i takta, da, for da blir... Etter noen funky råd fra manager Carlsen er Kurt Nilsen klar til å begynne opptakene til sin nye musikkvideo. Og denne gangen er ideen akkurat like komplisert som den er enkel. Vi starter jo her, sant? Her er det liksom en dør. Ja, her hiver han den jakken. Så kommer hun inn i heisen. Og så skal vi trenge døren. Der går jeg ut igjen. Går vi ned og her, så da la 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 la, sånn. Og så er det rett på. Så hele videoen går på ett take. Man klipper aldri filmen. Så vi kjører og kjører og kjører film i 4 minutter, like lenge som sangen varer. Så det kan gjerne gå bra i 3 minutter og 20 sekunder, så går det galt i de 3 siste, så må du gjøre det om igjen. Ja. Vanligvis så kan man klippe ting bort, ikke sant? Man har mange bilder, men her skal jo alt stemme hele veien. Og på et filmsett er tiden dyrbar. Åja, vi må gå igjen, vi vet jo. Folk er helt i hundre. Folk er helt i hundre. Da fortsetter etterpå. Da. Gjør det. Hva er det som ikke er gærent nå? Nei, altså, det er ingenting som er galt, men det, alt skal klaffe så fort, og at folk løper så de er gale rundt meg. Hva gjør vi nå? Nå sitter vi og evaluerer. Ja. Ser det bra ut, eller? Jeg synes det er ganske bra til å være første forsøk. Det er jævlig bra her, Kurt. Veldig fint. Hvor viktig er det å ha en bra video? Det er alfa og omega i denne bransjen. Det er liksom samme som når rørleggeren skal ut, og han er nødt til å ta med seg verktøy, liksom. For den musikken går ikke inn til folk. Vi hører ingenting. Det er vanskelig å ta alt i ett take, altså. Og neste gang er det kanskje Kurt selv som lager videoen. Det skal bli en sånn Clint Eastwood. Først er det skuespiller, og så er det som skjer, er det en kjøle. Det hadde vært jævlig gøy, da.